Vi har kommet til kapittel 5, og kapittel 5 heter Geometri i planet. Og på begynnelsen av kapittel 5 så møter vi en gresk filosof som heter Pythagoras. Og over sidene 154 til 162 i boka så får vi lære mer om spesielt Pythagoras læresetning og hvordan vi skal bruke den når vi jobber med trekanter. Det er lite vi vet om Pythagoras, men ifølge boka så var han en gresk filosof og matematiker, og han levde for en del tusen år siden, ca. 500 år før Kristus. Og på den tiden så var det ikke så lett å ta bilder av folk, men i og med at han er en ganske kjent kar, så har kunstnere forsøkt å lage statuer av han, og de ser for seg at han så omtrent slik ut som det her, og dette bildet her er i alle fall et som finnes flere plasser på nettet av Pythagoras. Så sånn kan han ha sett ut. Og for Pythagoras og tilhengerne hans så var matematikk en del av religionen, sånn at de var rett og slett over gjennomsnittet opptatt av matematikk. Og noe av det som opptok Pythagoras, det var trekanter. Og der iblant rettvinkla trekanter. Og han er kjent altså for en spesiell læresetning som vi skal se nærmere på i denne introduksjonsvideoen. En trekant der en av vinklene er 90 grader kalles en rettvinkla trekant. Vi skal se nærmere på noen eksempel på slike. Dette er en rettvinkla trekant, og grunnen til det er altså da at det er en vinkel som er 90 grader. Og det er i dette tilfellet den vinkelen her. Og det er vanlig å angi den vinkelen med et symbol, og her er det en firkant, eller vi kan trekke en linje fra den ene siden ned til den andre siden, for å vise at det her er en 90 graders vinkel. Og disse vinklene de finnes i forskjellige utgaver, for eksempel en sliken. Dette er et eksempel, og her er nok et eksempel på en rettvinklet trekant. Ser vi nærmere på en rettvinklet trekant, så ser vi at det alltid er slik at den korteste siden og den mellomste siden møtes i denne 90 graders vinkelen. Så den korteste og den mellomste siden, de møtes alltid i 90 graders vinkel. Og av den grunn så heter de det samme, nemlig katet. Så både den korte siden og den mellomste siden heter katet. Den lengste siden, den som svever over 90 graders vinkelen, den heter for hypotenus. Så de to ordene som du må lære deg i løpet av denne videoen er katet og hypotenus. Og du må også huske at katet er to av sidene, og begge disse sidene møtes i 90 graders vinkelen, mens hypotenusen den svever på en måte over den 90 graders vinkelen. Pythagoras han hadde grublet lenge på hvordan han skulle finne ut den tredje siden, dersom han visste lengden på de to andre. Og dette her er et prinsipp som faktisk også i dag blir brukt. For eksempel hvis du skal finne 90 graders vinkel dersom du jobber med å skal sette opp et hus, for eksempel, eller du skal sette en vegg opp, slike ting. Så kan du benytte deg av Pythagoras. Sånn at Pythagoras er faktisk gjeldende fortsatt i dag på mange områder. Og det han så for seg da, det var forskjellige ting, men vi bruker her en rettvinklet trekant der sidene er gitt i utgangspunktet. Og disse sidene her, det er den korteste er 3 centimeter. Så har du en side som er 4 centimeter,
og den tredje siden er 5 cm. Og hvis vi da husker navnet, så vet vi nå at kateten, den korteste siden, kateten, er 3 cm. Den mellomste siden, som også heter katet, er 4 cm. Og den lengste siden, som heter hypotenus, er 5 cm. Så i dette tilfellet her, så vet vi lengden på sidene. Men utifra det så kan vi lage oss en regel der vi kan finne de andre sidene, eller den andre siden dersom en vet 2 av sidene. Og det Pythagoras satte seg ned og fant ut, det var at hvis han laget en kvadrat ut fra hver av sidene, så kunne han se kvadratet og arealet av kvadratet i forhold til lengdene. Og dette skal vi forsøke å kikke nærmere på. Sånn at hvis han da begynner med å lage seg et kvadrat ut fra den ene kateten, og da husker vi at kvadratet, det er jo sånn at alle sidene er like lange, sånn at når den siden her er 3 cm, da er jo den siden her også 3 cm, og den og den. Så det er viktig å ha i bakhaudet når vi fortsetter. Så dette kvadratet her er side som er 3 cm lange. Så lager vi et kvadrat ut fra den andre kateten, og dette kvadratet er da side på 4 cm. Og til slutt et kvadrat ut fra hypotenusen. Og det som Pythagoras da satte seg ned og fant ut, det var det at hvis han tok arealet av det minste kvadratet og plusset sammen med arealet av det mellomste kvadratet, så ble summen av disse to arealene det samme som arealet av det største kvadratet. Og det skal vi forsøke å vise. Når vi nå vet at areal av et kvadrat, det er side ganger side, så vil arealet av det gule kvadratet her bli 3 ganger 3, altså 3 i andre, som er 9. Så ser vi på arealet av det lyseblå kvadratet, og her er vi 4 ganger 4, altså 4 i andre, som blir 16. Og så ser vi på arealet av det største kvadratet, det grønne kvadratet. Det er 5 ganger 5, altså 5 i andre, som til sammen blir 25. Og da skal vi se, stemmer det at arealet av det gule kvadratet pluss arealet av det blå kvadratet er lik arealet av det grønne kvadratet? Da ser vi 9 pluss 16, rekner det i hodet. 9 pluss 16, det skulle bli 25. Så dette her stemmer overens, altså. Det gjør det. Og det betyr at da har vi en regel som vi kan bruke på alle rettvinkler trekanter, og den sier at arealet av den minste kvadraten, eller minste kateten, pluss arealet av den mellomste kateten er lik arealet av hypotenusen. For å oppsummere det som er sagt nå, så har vi følgende som vi har kommet fram til. I en rettvinklet trekant er arealet av kvadratet på hypotenusen lik summen av arealet på kvadratet på begge katetene. Og Pythagoras sin læresetning, den er da hypotenus i andre er lik katet i andre pluss katet i andre.